fortelle dere skjedde da jeg var ung gjeter I Judea. Jeg skulle kanskje presentere meg selv først. Jeg heter Daniel. Og det jeg opplevde den gang, for 40 år siden, har jeg aldri glemt. Historien starter med to unge mennesker som bodde I byen Nazaret. Det en by et stykke unna der jeg bodde. De to unge het Josef og Maria og skulle snart gifte seg. De skulle ikke bo I slott, men I det lille tømmermannshuset til Josef. Men livet deres viste seg til å bli ganske annerledes enn de hadde tenkt seg. For plutselig en dag fikk Maria et uventet besøk. Jeg skal bli foreldre til den nye kongen. Jeg så glad. Det jeg også, Maria.
Peter giftet Josef og Maria seg. De trodde de skulle få bo stille og rolig i det lille huset til barn ble født, men slik gikk det ikke. Yeah.
min tur til å holde vakt.